jeg må gå det på sida. Jeg må gå det på sida. Jeg må gå det. Jeg må... Nei, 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 det hjelper ikke. Nei. Så han måtte himmelen. Det hadde vært noe vits. Det hadde vært noe vits hvis jeg hadde hatt noe flammegreier. Jeg kan se noe flammegreier på bøttene. Det kanskje var bra. Mamma mia. Den var bra. Uff. Ja. Nei, men jeg liker den dancer curved, curved, så jeg gidder ikke prate mer, jeg. Det er ikke faen ikke noe vits. Fytti! Jeg får ikke tatt fronten! Jævla ubrukelig drit! Faen, fy. Fy faen, jeg klarte det gøy, Litt vedmodig, eller? Jeg brukte slusboksen i rumpa mi for å få et lille kick her. Jesus. Jeg skal prøve meg en gang til på den bossen, da, før jeg går på butikken. Det klikket helt. Ja, det er bæsj, vet du. Ja. Det er bæsj. Gå rett ut igjen, vet du. Gå faen meg rett ut igjen. RNG. Rulle her på en måte da. Jeg blir. Oi.